Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG. Velkommen til mandagssporten, hvor vi skal starte med FK Haugesund, som tapte 1-0 for Viking i Stavanger i går i generalprøven før sesongen startet til helga. Det var Trippic som skåret på straffe for Viking i andre omgang. Kevin, det var vel muligens fortjent at Viking dro det lengste av strået i går? Ja, de var vel hakket farligere enn oss gjennom hele kampen, selv om det ikke var noen... Det var ikke noe festfotball, men de hadde vel litt mer prøv på kampen enn det vi hadde, så ja, det var ja, i alle fall godt at det ikke ble spilt noen poeng, det er det viktigste. Det har ikke gnistret av dere i treningskampene, og de gjorde vel igjen ikke det i går heller? Nei, det var vel egentlig symbolet på hvordan det har vært litt i preseason, vi sliter litt når vi skal etablere vårt eget spill, og vi blir litt for ufarlige når vi kommer. Men vi er jo i hvert fall solide, det har vi vært hele preseason, så håper vi blir enda farligere. Men hvor bekymringsfullt er det at dere ikke skaper mer sjanser og skårer mer mål? Det oser ikke skåringer hverken av angrepstrioen eller dere på midtbanen om dagen i alle fall? Nei, jeg tror ikke vi er så bekymret, og sikkert media er mer bekymret enn det vi er. Vi fokuserer på at vi kan bli bedre, altså vi har jo forbedringspotensial der uten tvil, men vi har jo spillere som er unge og som stadig er i utvikling. Dere hadde en tynne stall i fjor. Dere virker voldsomt tynne nå. Det var snakk om for noen måneder siden at dere burde ha inn minst 5-6 spillere. Dere har fått inn 4. Bør det absolutt komme inn noe nå, rett før overgangsvinduet stenger 31. mars? Altså, litt tynne, det er vi jo kanskje. Men det viktigste er at alle som er her prøver å holde seg skadefri og friske. Og så får noen av juniorene steppe opp hvis vi ikke får hente inn flere mann. Altså, selvfølgelig. Når situasjonen er som en dag, skulle du gjerne hatt inn flere folk. Men det er ikke noe vi i spillerstallen kan gjøre noe med. Det er administrasjon. Så vi som er tilgjengelige og skadefri, må vi bare gjøre det best mulig innsats for å holde oss det og holde oss i form. Når du vandrer rundt i korridorene oppe med kontoret til Oppedal og sånt, du hører ikke noe så, om det er noe på gang? Nei, jeg har lange ører, men jeg har ikke fått hørt noe enda, men du kan sikkert spørre om du er Knut, du er bedre det. Du er kapteinspinne, du har hatt nesten alle treningskampene. Nå er det bestemt hvordan kapteinsteamet skal se ut. Blir du hovedkaptein, eller? Det er Liseth som blir herfaren, med meg og Pete som er rett bak han i en slags trio, og så... Når Liseth er skadet, sånn som han er nå dessverre, så blir det enten meg eller Terkel som bærer båndet, og så når han er tilbake igjen, så får han ta det. Du la vel ikke skjul på at det hadde vært en ære å være kaptein på laget. Er det litt skuffende at du bare er i teamet, eller er det greit? Nei, det er ikke skuffende helt. Det er en del av kapteinsteamet. Det er en ære det jo. Og nå har jeg fått bært båndet, og så får vi se hvem som bærer båndet når Liseth ikke er her, så... Uansett hvem som får det, så ser jeg på det som en herre at jeg har blitt en del av det teamet, og selvfølgelig når du får båndet på deg, så gir det noe ekstra det jo. Ja, og så er du vel sannsynligvis kaptein da kanskje mot Sandefjord på søndag. Det blir kjekt dette her når vi kommer i gang nå. Ja, det blir fryktelig kjekt. Nå er hele gjengen drittlei av å spille treningskamper, så vi skal bli heldige å komme opp på stadion og spille om poeng. Da har vi byttet ut Kevin med Ferdinand. Du så jo 1-0 tape for Viking på... Streamen Duo, det er vel flere spørsmålstegn enn utropstegn ved FK Haugesund om dagen? Ja, det er mye å sette fingeren på, og noen som vet det, så er det trenerapparatet. Ikke minst er det ting som de ikke kan påvirke i form av skader og så videre og så videre. Så de har en stor utfordring frem mot helgens serieåpning hjemme mot Sandefjord. Hva bekymrer deg mest? Nei, det er jo at de ikke skårer mål. Altså det offensive spillet, så det egentlig har brukt mye tid på nå i preseason nå, at det ikke sitter bedre. Men det har noe litt med relasjoner, det har vært mye skader, litt forskjellige folk som har spilt. Holtan kom inn sent. Derimot det som er positivt, det er at de har satt en god defensiv struktur. De ser meget solide ut defensivt, og det tror jeg nok kan redde mye av sesongen til FKH i 2022. Det er 3 dager igjen til overgangsvinduet stenger. Hvor kritisk er det å få inn noe her? Nei, basert på de siste ukes hendelser med mye sykdom og skader, så er det jo ekstremt viktig. Hvor lett det er en annen ting. Så jeg tror det svettes godt opp på Haugesund stadion nå, i forhold til å få inn nye spillere. Så det må inn.
helst nå, men i verste tilfelle så blir det i sommervinduet. Hvis de forhåpentligvis overrasker og får inn noen, da tror du det er en flankespiller, venstre, høyre, venstre? Ja, de må få inn en kant, det må de få inn. Helt optimalt så bør de kanskje fått inn et spissalternativ også, fordi at akkurat nå så har de tre alternativer der fremme, så er det ikke nok målpoeng i sånn som det ser ut nå. Men ja, en kant er nok pri 1. Hvis folk blir friske, så sier vel forsvaret seg selv foran seriepremieren i helga. Midtbanen sier seg sånn nokelunde selv, men i angrepsrekke er det litt usikkert. Ja, jeg synes faktisk Holtan gjorde en god jobb nå. Hvor farlig og truende han var for mål, det kan diskuteres litt, men han gjorde en solid innsats. Han var tøff i duellspillet, han løp hardt og løp godt, så jeg synes... liksom, og det jeg har sittet av nå, så er det det som han har vært best frem til nå. Men det viktigste for en spiss er jo tross alt å score mål, så der har han ikke helt vært ennå. Så det skal bli spennende å se om han kan bidra noe på den fronten. 6 dager til seriestarten på stadion mot Sandefjord. Vi må ta ut en elver i dag også, sånn som du tror han blir på søndag. Ja, altså å ta ut en elver med de som er tilgjengelige, og mest sannsynlig er tilgjengelige, det er ikke veldig vanskelig nå, fordi at FKH er en feil situasjon med skader og så videre. Men de som starter, det er jo Selvik. Synes jeg gjorde en bra kamp mot Viking. Ta litt ekstra, og det er betryggende foran årets sesong. Må han være en av de beste keeperne vel i Eliteserien? Ja, det er bra konkurranse blant keeperne i Eliteserien, men han begynner å få bra vekst på seg, og han begynner å se ut som en solid keeper. I forsvarsfirerne? Ja, selv om Tore ikke var klar nå og hatt en rufset preseason, synes jeg, i forhold til han. Jeg vet ikke om det er tankekjøret med ny kontrakt og så hva han skal gjøre og ikke gjøre, så har preget han. Men det er ikke gode gamle Tore, det er det ikke. Men han er likevel såpass god at han forsvarer en høyre backplass på dette laget. Hvis han ikke blir frisk, blir det da Ulrik Fredriksen inn der, tror du? Ja, da går nok Ulrik inn. Jeg synes egentlig Ulrik jobber godt på. Jeg synes han er solid i gangen han får muligheten. Så den kampen blant de tre stopperne, den er ikke lett, men så lenge han ikke starter som stopper, så er han noe alternativ på høyrebekken for Tore hvis Tore ikke skal det. Ja, hvem tror du starter da som stopper her? Nei, det blir nok dansk dynamitt. Det har vært meget solide. FK Haugesund har nå tre solide stopper, synes jeg. Og det er betryggende. For som jeg sa innledningsvis, så er det... Jeg tror nok det må kneppes igjen i år. Og i og med at det kommer til å skåres veldig lite mål, sånn som det ser ut nå. Så Bertelsen og Reze er et meget bra stopperpar, sånn som det har sittet ut nå de siste kampene. Og så regner du med at selv om han var syke mot Viking, så blir det denne nykammeren fra Mjøndalen, Valstad, som starter på venstre bekk? Ja, sånn som det ser ut nå, så blir det jo Valstad. Jeg har litt sånn rufset preseason her nå i forhold til skader og sykdom og så videre og så videre. Men i mangel på alternativer, så er det han som går inn der på venstre bekk. Og i treårene på midten, hva tror du skjer der? Nei, det er jo ikke så mye spennende der, eller? Jeg skulle gjerne sitte at det blir en trio med Kevin som en sekser, det er altså ankeret, og så har han to løpere foran seg med Safaris og Terkelsen. Stund siden Terkelsen har spilt der inne, og når han har spilt noe sist mot Viking, så spilte han jo Beck. Så i mangel på alternativer og friske folk, så er det da den trioen som er der. Så skal det bli ufattelig kjekt å se Safaris på stadion, på gress, og se om han klarer å få ut den entusiasmen og gleden i spillet som han har vist nå de siste kampene, for det kan bli en liten... attraksjon på stadion. Mm. Så er jeg jo litt spent på trioen på topp. Vi hører jo at Martin Samuelsen hinker rundt på krykker etter kampen i går, etter taklingen av Niklas Sandberg. Hillary Gong, han har enda ikke startet en kamp for FK Haugesund, men du vil ha det inn fra start hvis det lar seg gjøre? Ja, altså, nå skal FK Haugesund serieåpne hjemme mot Sandefjord. Det er en kamp som det må ha 3 poeng, og det må gøtses litt. Det må være litt offensive. Defensiv, så vet med at FK Haugesund er trygg og god, så kan FK Haugesund tåle å være litt mer, trenger kanskje ikke de toveis kantene som de normalt vil ha, men at de slipper litt opp og får litt kreativitet. Og da vil jeg ha Gong ute til høyre. Spilte cirka en halvtime i går, lagt en straffe, litt uheldig der, og var kanskje ikke straffe heller, men nå må han inn, og så må han få vise seg for publikum i Haugesund. Store bane for han, masse meter å dekke, så det er mange nå å springe fra. Og så har vi Badu, som har stort sett spilt alt nå i oppkjøringen, og så har vi en frisk Martin Samuelsen på topp. Og den trioen der kan lage litt bråk for et hvert lag. Ja.
Og du må jo snu seg. Det har vært litt sånne traurige treningskamper, men når alvoret starter så skjer det ofte noe med et lag, og da er det greit å gjerne møte Sandefjord og ikke Bodø-Glimt eller Molde i den første kampen. Ja, det kan være det, men så kan noen være litt hvileputa og tro at dette her tar vi hjem, liksom. Så her er det er faktisk en ekstrem prøvelse for FK Haugesund dette her i første seriekamp. FK Haugesund blir, jeg føler, sånn jevnt over tippet på en 10.-11. plass blant ekspertisen rundt omkring i landet. Hvor har du de akkurat nå? Ja, det blir jo litt fort det. Nå spodde jeg vel i 2021, så spodde jeg vel jo på en 10. plass. Men det er altså alt fra 8. til 12. plass kan de havne. Og får de en målskårer, får de Martin i gang, får de Gong i gang, får de Badu i gang, så vet vi at de har et solid defensivt fundament så kan gjøre at de klatrer noen plasser. Men utgangspunktet 8-10-11-12 er nok der jeg ser for meg, Ego. Så nøkkelen til suksess er altså å få Gong i gang. Ja. Gong gang. Nå skal vi til Skeie, og da vet du at det dreier seg om toppserielaget Avaldsnes. De møtte Lillestrøm i sin første Hima-kamp i toppserien i år, etter det stygge 5-0-tapet i Trondheim sist. Avaldsnes hadde satt seg fore å hevne 0-5-tapet i serieåpningen mot Rosenborg, da de tok imot Lillestrøm på søndag. Etter 22 minutter spill fikk imidlertid det unge Hima-laget en pekepinn på hvor tøft det skulle bli, da Signe Holt Andersen sette inn 1-0 for gjestene. 1-0 ble jo pauseresultatet, til tross for at Lillestrøm hadde flere muligheter til å øke ledelsen. For første gang, Hallgeir Broen, så kan folk se toppseriefotball på Avaldsnes fra bak målet. Det går fort å sette opp tribunene nå til dags. Ja, det går fort det. Det er gjort på 2 timer. Ja, fortell om disse 2 tribunene dere har fått bak det vestre målet. Ja, det er leigde.no med Fjellkårstad som har anskaffet sånne tribuner som de nå skal ha som en del av sin utleieaktivitet. Så kjører de bare på plass som en tilhenger omtrent? Går på hjul, så det er bare å rygge dem på plass, og så er det gjort på 2 timer å rygge dem da. Men hvorfor har dere stresset og fått opp dette her? Dere skal jo få her i nord på et senere tidspunkt. Jeg må vel bryte sammen og tilstå at det kommer nok til å ta litt lengre tid enn det jeg hadde håpet på, for vi må avklare med naboer, med kommunen og kanskje få litt sånn vann og avløp og kloakk og sånt. Så tenkte jeg å prøve ut der nå og se om det faller i smak, så får vi litt erfaringer med det og sånt. Men disse 2 tribunene her har jeg hørt skal plasseres på Torgallmenningen i Bergen 17. mai. Er det bare et lite stønt dette da, eller? Ja, vi får se. Vi får en liten oppsummering nå etter kampen i dag, så kanskje vi spør legde.no fint om vi får lov å leie dem et par kamper til. Rundt 300 tilskuere på kampen i dag. Er det de nye tribunene som er en for det, eller? Det vet jeg ikke. Vi har jo prøvd å få litt fokus på det. Nytt lag, ny hovedtrener, så det regner med at det drar litt også, da. Her sitter det 2 FKH-damespillere, men dere har jo fortid i Avaldsnes begge to. Hvordan er det å sitte bak målet for første gang å se kampene? Nei, det er jo bra at de har fått litt flere tribuner, så det kommer litt flere folk å kikke på kampene. Så ser du jo alt herfra. Grunnen til at dere er her, spiller fri helga for dere? Ja, ingen kamper da. Er dere optimistiske i forhold til hvordan det har gått i treningskampene og sånn? Jeg synes det har kommet seg mer og mer utover kampene. Vi har jo hatt en god del kamper nå, som har jo sitt stadig fremgang. Så det er kjekt å se. Dere skal spille himmelkampene deres på graset på Sakkestad. Blir det like greit det som her på Skeie for eksempel? Ja, det må vi jo se. God grassmatte det også, så det blir bra det. Og topp 5 som en snakker om hele tiden, det blir ingen problem. Nei, vi må være optimister. Tror det går greit. Erik Tom, kan du ta pølsene? Rikene heter Helene. Ja, nå er det altså klart her. Fantastisk, lukter så godt. Er det ditt grep dette, at en skal ha kanutta på Skeie på kampene? Ja, jeg har kjempet veldig mye for å få kanutta-pølser. Kamp og kanutta på Skeie, så fikk jeg gjennomslaget. Jeg ble veldig fornøyd. Du, jeg fant nesten ikke parkeringsplasser i dag. Er det du som sørger for at det kommer mer folk på kampene? Nei, jeg tenker at det er en kombinasjon av mye. Jeg. Altså, vi har jo Dan Riese som hovedtrener. Det er mye som skjer i klubben, det er mye presse. Men vi har gjort noen grep for å få folk på kamp. Og du ser oss som lykkes, foreløpig i hvert fall. Så jeg er strålende fornøyd. Hva er det du tar for pølsene da? Jeg har ikke fått det med meg engang. Det går i ett. Ja. Morten Ram, teamet bak serien Fan av Riise er på plass, selvsagt under første seriekamp hjemme. Det er første gang du er her oppe. Hva inntrykk har du av klubben og anlegget her i det hele tatt? Nei, at det er en fotballag i toppserien.
herregud. Det er jo godt jobbet bare det. Fotballekspertisen tipper jo at Avaldsnes kommer til å kjempe med ryggen mot veggen og kjempe for å holde seg i divisjonen. Har det noe å si for serien deres, eller er det bare kult det hvis det blir litt tap og litt, ja? Jeg tror det mest optimale, det er bare seire. Det er det gøyeste, at ting går bra. Jeg vet ikke om du har fått med deg at Jon Arne Riise har jo på en måte blitt skjermet fra mediene denne uka. Klubben mener at det har blitt litt mye. Ja. Jeg går ut på at det går ikke utover dere. Nei, han har ikke blitt skjermet fra oss, så da er det et fett for oss om han ikke får si noe til VG eller DB. Eller. Etter noen hektiske opptaksdager, har du godfølelsen at dette blir bra TV? Det som er bra med det er jo at det er litt eksotisk å være her ute og lage en sånn serie i Oslo med det miljøet som er der, så har man liksom, man har sett det litt før. Så det har kommet til et sånt, mer sånn lokalsamfunn, litt mer mikroklimatisk internpolitikk i styre og stell. Så det er alltid litt bedre, så det er litt mer sånn heimebanefølelse her enn det er på Oslo, LSK og Østlandsområdet. Er du i ferd med å bli Avaldsnes-fan, eller holder du deg strengt nøytrale? Jeg håper helt selvfølgelig på Avaldsnes. Jeg gleder meg til det, og det er lenge siden jeg har sett fotballkamp på naturgress. Og det er jo rart at ikke flere har gressbane når de klarer å få det langt ut her på Visnes, eller hva det heter, ut på Odden der. Har du smakt kanutta-pølsene som vi skryter av? Jeg har smakt to kanutter med karamellisert løk og ketchup, tur og hele pakka. Nei, det er på ting jeg er på stell, som en toppserieklubb bør ha. Avaldsnes hang brukbart med i andre omgang på Skeie i går, men når det er snaut 10 minutter igjen av kampen, får gjestene straffe for denne forseelsen. Malin Brenn lever ikke opp til etternavnet sitt og dreper siste rest av spenning i kampen. Etter 2-0-tapet møter vi likevel en relativt positive Avaldsnes-trener. Det er aldri gøy å ta fotballkamper, men forskjellen fra forrige helg og nå er mil i forskjell. Både på innsats som lagt ned, hvordan vi spilte, positiviteten og energien som var lagt ned. Og vi er med i kampen mot et av de beste lagene i ligaen helt frem til 80 minutter, hvor de får en straffe. Så jeg har en veldig god følelse, litt rart å si det siden vi tappte, men når vi er der vi er, og jeg vet hvordan troppen er og hvor ung den er, så er ikke de laget her vi skal slå, som på papiret. Så det er veldig fornøyd med hvordan vi løser oppgaven. Carina, du er vel gjerne ikke i topphumør etter å ha tapt 2-0 for Lillestrøm, men Jon Arne er ganske sånn oppe og går. Han synes dette var et stort fremskritt siden serieåpningen. Ja, det er vel det når du får sitte litt på avstand, men akkurat nå så er det jo, ja, det er ikke noen god følelse, du er jo irritert. Men når du får analysert kampen og sitter litt på det, så er det kanskje ikke så gale. Men hvordan ser du på fortsettelsen her nå? Det er selvsagt ingen som venter at dere skal komme i den øverste puljo i sluttspillet, men kan det bli en traurig sesong, eller snur dere det allerede mot Arna Bjørnar, tror du? Ja, altså Arna Bjørnar er jo mer det laget vi skal slå, men det oppsettet er jo helt tragisk, så det er jo 18 treningskamper, og så begynner du på null igjen, uansett. Ja, så du er ikke tilhenger av dette? Nei. Hanna Dahl, du kjemper deg tilbake. Du klarte å starte i dag til tross for denne her strekkskaden din. Men hvordan var det å tape 2-0 for Lillestrøm likevel? Nei, det er jo kjipt å tape, men samtidig så synes jeg vi gjør en OK gjennomkjøring. Jeg føler jeg sitter mer defensivt, og så får vi håpe at vi kan ta tak i ballen og spille litt og prøve å score litt mål, for det er jo det som gjelder i fotball. Carina Søvik kritiserer dette serieoppsettet, så ikke gjør toppserien spesielt spennende. Dere kan tape de 18 første seriekampene uten konsekvenser, og hun kaller det tragisk. Er du like harde som det? Nei, eller for oss er det jo bra sånn sett. Nå får vi tid til å spille oss inn og bli kjent med hverandre, både med Riise og som lag egentlig. Så for oss er det jo egentlig greit sånn sett, men selvfølgelig, du vil jo ha noe å spille om. Er det neste helg på mange måter sesongen begynner for dere? For å møte dere Arna Bjørnar, et lag dere kan slå? Ja, selvfølgelig. Vi vil jo vinne fotballkamper, men som sagt så kan du jo spille 18 runder før det virkelig gjelder. Så vi tar kamp for kamp.
Hvordan har du opplevd den siste uka, hvor det har vært fokus rundt John Arne Riise, som har blitt skjermet fra media? Hvordan har du opplevd det som kaptein? Nei, jeg tror det ble litt misforståelse akkurat på det. Han er vant med å ha mye media rundt seg, og for toppserien og for kvinnefotballen så er det viktig at han står ut og at vi får den oppmerksomheten vi vil ha. Men som sagt så er det ikke vits å ta 3 intervjuer hver dag, så du skal jo på en måte få trent å ha fokus på de tingene som er viktige. Nå er det du som tar deg av det i stedet for. Ja, det var det. Marion Mannes Haugland, i dag fikk du debuten din fra start i toppserien. Hvordan var det? Jo, det var kjekt. Det var selvfølgelig masse nerver, men det er jo selvfølgelig kjekt å få tilliten fra start. Du ble skiftet et stykke ut i andre omgang, men før det, hvordan følte du at det gikk? Vi hadde jo ikke så mye ball, men jeg følte det ble bedre i andre omgang. Men det å spille mot spillere som gjerne har 100 A-kamper mer enn deg, hvordan er det? Det er jo kjekt å spille med og mot kjente profiler, ja. Det må gi en voldsom inspirasjon videre, dette her. Ja, det gjør det absolutt. Så nå satser du på å starte neste gang, eller blir det verre når Sille og de andre er tilbake? Nei, det er jo det en jobber opp mot i treningshverdagen. Så ja, det er jo målet hver kamp. Ja, framgang og spore for Avaldsnes, men det ble 0 poeng i går og et fortjent tap for Lillestrøm da. Hva tenkte du når du så kampen? Er det grunn til å være så positive som John Arne Riise var etter kampen? Ja, men det som de kan være fornøyd med, det er at de kollektivt ser litt bedre ut. De løper litt mer og løper litt hardere. Spillmessig så er jeg nok ikke helt enig i hvor stor framgang det var, for jeg synes de blir kjørt nesten i 2x45. Så jeg er nok ikke helt enig i det, men som sagt også, så er det liksom ikke det de skal måle seg med, sånn som det ser ut nå da. Carina Sævik var klare etter kampen, dette her med sluttspillsordningen, altså at de 18 første kampene egentlig er helt uinteressante, for du ender på den nederste delen likevel. Støtter du den kritikken når hun sier at dette er helt tragisk? Ja, det er helt idiotisk, rett og slett. Fordi at fotballspillere og publikum ønsker jo å ha noe å kjempe for. Altså, de ønsker jo å oppnå noe. I prinsippet nå så er det kun stort sett den sterkeste rett her. Altså, det er 4 lag. Og i norske toppserier så er det de 4 beste. Det er jo Lillestrøm, Vålerenga, Rosenborg og Brann. Ja. Nesten så liksom har fått de 4 plassene. Resten går bare til resten, og det er ingenting å hente. Så det er en katastrofeavgjørelse av NFF, og så setter jeg et sånt oppsett til det der. Men vi forstår jo at en del av Assens Volko er fornøyde med det, sånn at de får spilt inn dette voldsomt unge laget. Holder det seg, tror du, etter dette sluttspillet i toppserien? Ja, det er litt sånn som du sier, Knut. Altså, dette her er jo egentlig sånn sett en fordel for situasjonen av Assens er i, fordi at de får spilt inn, de får masse spilletid, de får masse minutter i beina på masse unge jenter, så det er utrolig kult at de tør å satse på. Samtidig så har de i en senere anledning mulig til å følge på. Hvis de ser at i og med at de ikke får ta noen poeng med seg inn i et sluttspill, så kan de ha muligheten til å følge på, sånn at det gjør at de kan redde plassen. Så isolert sett for Avaldsnes så er dette veldig gunstig, synes jeg. Fordi at det får verdifull erfaring i toppserien. For konseptet toppserien så er det katastrofe. Litt om lokale treningskamper kjapt her. Vard Øygarden 0-0 i Storhall Karmøy da. Du var på den kampen. Kolla Fosen sier til Haugesunds Avis at dette var framgang siden kampen mot dere i Jerv. Hvordan opplevde du Vard denne helgen? Jo, jeg er for så vidt enig med Kolla. Jeg ser de har klare utfordringer. De har klare styrker, så har de klare svakheter. De ser bra ut defensivt, det er jo. Med en god ny stopper fra Polen med Adam der. Og så har de klare svakheter med at de savner Erling Flott ved muskelbust ekstremt. Fordi at det lukter ikke mål av dette verdlaget, sånn som de fremstår nå. Så de har noen utfordringer offensivt, og så ser de solid ut defensivt. Det lukter ikke mål av noen av Haugesunds laget nå, hverken FKH, Verd eller Jerv 19. Dere tappte 2-0 for Viking 2. Prestasjonen var vel ok, men i begge ender så... Ja da, det er litt det samme som resten av Haugesunds fotball, men bare at vi sliter litt mer defensivt. Vi har litt få spillere bak. Så sliter vi litt med å score. Vi har masse sjanser, og 400-500% sjanser kanskje, men det ville seg ikke helt denne helgen her. Nei.
På lørdag så skrev Rune Åsheim Mo under på en treårskontrakt som trener på Åkra. Jeg snakket med kvinnherringen i dagmorges og spurte om hva det var som gjorde at han valgte å takke ja til Karmøy-klubben. Nei, det var egentlig den tanken om at det øverste nivået i en klubb, og det er tredje divisjon. Og da er vi på et nivå der det krever en del av spillerne, det krever masse av meg som trener, og du kan på en måte sette krav til de rundt deg. Og jeg liker når ting jeg skal gjøre skikkelig, og da har vi på en måte muligheten til å gjøre, når vi er på dette nivået her da. Det er helt spesielt å komme inn i en ny klubb som trener 14 dager før seriestart, spesielt på et såpass høyt nivå som 3. divisjon. I tillegg så er du bare 22 år, du er ferske i faget. Hvor krevende blir denne inngangen der? Jeg har egentlig ikke tenkt så mye på dette med at det er snart til seriestart, sånn at jeg ser på en måte på dette her som et prosjekt over lengre tid. Nå kommer jeg jo, som du sier, kommer inn kort tid. Jeg kan ikke gjøre så mye annerledes enn da de har gjort til nå. Jeg kan ikke snu opp ned på ting som de har jobbet med i oppkjøringen. Sant? Så jeg må på en måte bruke litt tid her nå på å implementere mine tanker og mine ideer over tid. Sånn at jeg stresser ikke så mye med det. Du har fortid som assistenttrener og sentrale midtbanespiller i Os. Du blir ikke spillende trener i Åkra? Nei, jeg legger nok skoene på hullet. Det er jo egentlig på bakgrunn av... Jeg har aldri hørt om noen som har lykkes som spillende trener noen plass. Det er jo en ting. Samtidig så ønsker jeg å egentlig ha alt fokus mitt mot laget og grupper. Og hvis jeg selv skal være spiller... Så vil jeg også måtte ha mye fokus på meg selv for at jeg skal være i god form og kunne levere både på og av banen. Sånn at jeg tror det beste for laget og klubben er at jeg legger all min sjel inn i å gjøre det best mulig som trener. Du er familiemann, Rune. Du har samboer og en liten datter på kun 2 måneder. Jobben på Åkra er ikke en heltidsstilling. Likevel så... pakker dere all pikkpakke og flytter dere? Ja, stemmer da. Nei, jeg har jo et eget selskap som jeg startet opp for noen år tilbake. Egentlig en veke etter korona brøt inn, så startet jeg et prosjekt som heter Coach You, som går på idrett da også. Og da skal jeg kombinere i lag med jobben min i Åkra da. Og du føler at Åkra-miljøet og spillerne spesielt og selvsagt tar imot deg med åpne armer? Ja, jeg har veldig godt inntrykk av både de spillerne jeg har pratet med og generelt samfunnet rundt og i klubben. Veldig kjekke personer som har tatt meg godt imot når jeg har vært der nede. Og jeg føler meg veldig trygg på at det miljøet der passer meg veldig, veldig bra. Rune Åsheim Mo der altså, så snart gjør Åkrabu av seg. Sympatiske unge herremann det. Ja, det er en kjempekjekke kar som jeg har blitt kjent med de siste årene. Stor kompetanse, og jeg synes det er utrolig modig og tøft av Åkra å ansette en såpass ung og uerfarende trener. Så stor kredd til Åkra for det de har valgt å gjøre der. Men som jeg sa til han i intervjuet her, helt spesielt å komme inn så sent foran en sesong på såpass høyt nivå, så 3. divisjon. Hva hadde du gjort som trener når du liksom ikke har hatt befatning med det i det hele tatt i vinter? Nei, jeg tror nok jeg hadde gjort mye av det samme som Rune ønsker å gjøre. Jeg hadde jo tatt litt rolig, og så hadde du brukt litt tid på å implementere dine tanker og ideer. Nå er det ikke sånn at de har stått uten trenere. De har kanskje stått med en av de beste trenerne på Haugaland i et par måneder. Burde han dratt han med seg på benken første kampene liksom? Eller? Nei, det tror jeg ikke nødvendigvis. For du ønsker jo å sette ditt eget preg på det i forhold til alt rundt. Så det tror jeg ikke. Men det er ikke sånn at de kommer naken inn til Rune her. Her kommer de med en god tyngde med både påvirkning og trening i beina. Så dette her kommer til å gå kjempebra. Ja, men de har en tøff åpning Åkra borte mot en av seriefavorittene Brodd. De klarte seg akkurat i fjor, Åkra. Hvordan går det med de denne sesongen, tror du? Ja, de er liksom litt i samme situasjon som oss. De har liksom en god 11, 12 og 13 spillere. Og så er det mye ungt og uerfarent bak der.
Så det blir en tøff sesong for de lokale tredivisjonslagene, det blir det. Mm. Men spennende å hente en trener litt utdannet fra Bergens fotball. Ja, definitivt. Det synes jeg er utrolig modig gjort, og det er stor kred til Åkra for det valget de har gjort det. Yes. Da tror jeg vi setter punktum i sporten, og så er vi tilbake til helga da, blant annet med FK Haugesund sin seriepremiere mot Sandefjord. Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG,